Jeg på vei nå til å møte den. Jeg har aldri møtt den før. Kun snakket med den på Facebook, så dette gleder jeg meg til. Og vi har med litt plakat. Da skal vi lage Facebook-kampanje og litt reklame. Ting skjer så fort. Ting sprer seg i sosiale medier. Det skal så lite til for å bli boikottet. Ja, ja. Og det, jeg skjønner ikke at de tør. Mm. Nei, og det er det som jeg har stilt meg spørsmålet, og som jeg hele tiden får spørsmålet. Og det jeg lurer på nå er at Orkla har blitt så store at de tror at de kan gjøre alt. Men der det tror jeg de tar feil av den norske forbrukeren. Ja. For det her snakker vi primært om varer som skal ut på det norske markedet. Og hadde vært internasjonale merker, ok, da kunne vi hatt litt større forståelse for det. Men det er det ikke. Men jeg liker jo at du, som du sier, som egentlig skulle vært i en mot... Ja, det handler jo om når folk ikke tjener penger i området her, så kan de heller ikke bruke penger hos meg. Det er en sirkel. Det er en sirkel som skal gå rundt. Ja. Blir den firkanta, så butter det fælt. Det gjør det, vet du. Kan de stå til utstilling? Ja, det kan de. Det handler ikke bare om videoen, det handler om det som Hallo. Kommer videre for meg. For dette er ikke den første, det blir ikke den siste. Det blir definitivt ikke den siste. Og det er også i Orkla-regi. Så det blir veldig spennende å se nå, hva som kommer etter hvert nå. Dette er bare forsmak til onsdagen.